I et skap inne på soverommet i dette røde huset startet det som i dag er millionbedriften Hausken Lyddemper. Karen som står bak er imidlertid like smålåten og stødige fremdeles. Ja, da var det lite. Da var det et garderobeskap som jeg hadde lageret mitt. Og jeg husker det godt. Jeg hadde nok en liten skruvstikke ut i bilen min, tror jeg. Og så det begynte i det små her da. Hva var det som gjorde at du tenkte at du måtte lage en lyddemper? Ja, det var vel litt sånt interesse da, kan du si, men liksom med hvordan dette fungerte. Og så fant jeg ut liksom hvordan jeg kunne gjøre dette på en litt sånn litt annerledes måte igjen. Og begynte liksom i det små her, og ja, det var liksom ganske enkelt da. Den første lyddemperen ble laget fordi Hausken var glad i å gå på jakt. Nå selger bedriften lyddempere til land verden over. Så nå tror jeg er mer blant annet, eller noe av de største i Europa. Men det er en veldig god og voksende marked, så det kommer flere og flere på banen. Men heldigvis så var vi der rett fra begynnelsen, så navnet er kjent. Og, ja, så det har hjulpet oss masse. Familiebedriften gir jobb til ekteparet Hausken, 3 voksne unger, 1 svigersønn, pluss noen til. I fjor omsatte de for 37 millioner kroner. Det er vel mer som et litt eventyr for meg, sånn som jeg sier. Det har gått så fort, og det har vært voldsomt spennende, og så er det jo voldsomt kjekt, liksom, hvor jeg har fått ungene med på lager. Nå holder vi på med nettingdempere her, kaller vi det. Da er det en type stålull, jeg kan vise deg her, som vi legger inn i demperene. Det er for å få litt bedre demping. Og da har vi vanlig innmat, sånn som denne her er. Det er en helt standard utgave. Og så har vi noe som kalles ekstremutgaven, da med stålull i. Da legger vi i en type netting, som gjør at de får litt bedre demping. Så da er det rett og slett bare å surre inn her, så fyller vi opp alle kamerene fremover. Det er jo ekstremt gode. Godt arbeidsmiljø der, vi trives jo knallgodt. Det går godt overens med alle i familien. Og vi har det veldig fritt, så vi får styre arbeidsdagene litt så det passer oss selv, alt etter hva bestillingen vi har inne. Hadde du trodd at dette skulle bli så stort? Aldri i verden, egentlig. Jeg hadde ikke drømt det. Det er jo helt sinnssykt hvordan det hadde blitt. Enormt stolt. Det er tøft. Litt stolt? Ja, jeg er det. Det må sies. Hvordan er det å jobbe her? Nei, det er veldig kjekt. Jeg var litt spent da, i starten, liksom det å jobbe så tett opp i familie og sånt. Men det har gått veldig fint med en kjekki. Nei, så jeg føler meg veldig heldig som får lov til å jobbe her. Mye godt humør hver dag. Ja, det er det. Så blir det litt egling da når vi er søsken som jobber i lag. Ja, for det vokser du ikke helt av deg? Nei, jeg gjør ikke det. Dette har ikke gått upåakta hen i Tysvær kommune. Hovedpersonene selv vet ingenting om nominasjonen og tildelingen av næringslivsprisen for 2021, som nå bare er minutter unna. Men nå stusser Hausken. Er det ikke ordføreren han ser der ute i tunet? Oi, hva du sier? Vitter du om dette? Det er ikke sant. God dag. Nei, du er på plass. Ja, enkelt. Og så har du fjernsynet her også. Vi må få lov å gå inn der. Må vise meg. Å, herlighet. Nei, dette. Kjør her. Vi kommer fra kommunen og ikke minst fra Tysvær Næringsforum. Og så har vi håpet med en god overraskelse. Vinneren av Næringslivsprisen 2021 er Hausken Lyddemper! Skal vi gjøre dette sånn koronavennlig? Vær så god! Og her kommer det blomster, og så er det noe lyd oppi her. Vær så god! Er du litt stolt nå? Hvor overrasket ble du? Jeg tenkte, hvorfor kommer ordføreren nå? Og liksom alt dette, det liksom tenkte jeg, du,
det var litt sånn luren den. Nei, altså, jeg må si, ja, jeg er voldsom. Det var veldsomt kjekt. Hadde du mistanke? Nei, ikke en plass. Jeg hadde ikke streife meg en gang. Så. Men det er veldig, veldig kjekt å bekrefte oss på at vi gjør noe riktig. Og den ideen som Hans Petter har hatt i nesten 30 år, at de, ikke sant, så står man på, så du kan få det til. Jeg så han var sjokka. Jeg var sjokka, jo. Det var helt rått, det. Det var tøft. Ja, du er jo Tysværs svar på Hatteland, du nå. Du drar en så langt.